Mathilde Herleiksplass når stadig nye mileperler i Frankrike og har suksess i en mannsdominert fransk travsport. Kommer da som en liten utledning fra Norge. Man får litt mindre respekt i banen. Så i alle fall i starten så må man egentlig bare bygge seg opp og vise at man virkelig kan ri, og man får respekt i banen da. Man har sin plass på en måte. Men å være utenlandsk monterrytter og i tillegg kvinne mot menn der ute i banen har utvilsomt vært tøft, særlig i starten. Det var mye liksom pushing hit og dit og mistet en bra plassering for eksempel som jeg hadde i løpet, eller ja, vi lett pushet ut og ja, de ser seg ikke så mye om det akkurat. Men Mathilde har kjempet seg frem, og forrige helg gikk en barnedrøm i oppfyllelse da hun fikk ri verdens største monterløp, Prix de Cornelier. Det gikk egentlig bare bedre og bedre, og fikk oppleve drømmen lenger, skulle jeg si. Og nå har jeg nådd egentlig den største drømmen jeg hadde for i Prix de Cornelier, som jeg gjorde forrige helg. En milepæl, men ingen sportslig opptur i Prix de Cornelier. Opptur ble det imidlertid på torsdag denne uken, da hun vant på ryggen til Fulton. En hest som står på stallen til Mathildes høyst profilerte arbeidsgiver, Jean-Michel Basir. Altså, han har ridd en del ganger nå. Det er en komplisert hest. Han er ikke så enkel å ri. Han er litt hissig av seg, men på torsdag så var han faktisk veldig rolig fra det han bruker å være. Så det var egentlig ganske bra og litt enklere å ri han, men nei, han var kjempebra. Stadig oppturer og tillit til franske motelløp, men hverdagen til Mathilde er i stallen til nevnte Basir, som har flere aktuelle hester denne helgen. Også, det er jo så klart en av de beste i verden av trenere, liksom, Jean-Michel. Både til å kjøre og trene hest, så det er veldig interessant å komme hit og få lære og se hvordan han gjør det. Både løpsmessig og trening og jobbe med fine hester, så klart. Liksom lære noe nytt og få mer erfaring, da. Søndag blir en ny milepæl for Mathilde, som skal ri 3 monterløp på Prix d'Amérique-dagen. Jeg har jo fått ridd et lærlingeløp før på Prix d'Amérique-dagen, men nå skal jeg få ri alle 3 løper, pluss 2 gruppe 2 løp. Det er jo ganske stort, så vi blir ganske hektisk på søndag. Men det blir bra. Fra stallen til arbeidsgiver i Basir sendes det ut hele 3 hester i selveste Prix d'Amérique denne helgen. For en norsk jente i fransk travsport er det naturligvis ekstra spesielt med Rebella Matters til start. Ja, så det er jo så klart mye spenning og nervositet som går egentlig med alle de hestene som skal gå. Det er jo, alle er jo bra. Alle har jo en liten sjans hver, liksom. Så det blir jo spennende. Spesielt med Rebella, eller norsk. Jeg er norsk, så det er jo litt kult om hun kunne gå bra.